Allerede i langtidsvarsel mitt fra oktober i fjor tok jeg skiforeningen kraftig fatt og antydet hva slags håpløs værsituasjon vi etter hvert ville få. Jeg spådde at det ville bli lite sne i middelhavsområdene, men enda mindre i Holmenkollen. Det var på grunn av et kjempehøyt lavtrykk, eller var det et kjempelavt høytrykk over Østafjellet, jeg husker ikke direkte, som førte til at sneen fullstendig laver ned etter hvert. Og kondensen fra nikkers og termosene, og ikke minst termosene, fører til en så tett tåke at det minner meg om lunsjrommet på meteorologiske. Nå kan jeg ikke se en hånd for meg, og heller ikke for deg. Der hører jeg bare at det smeller i bakken, men jeg vet ikke om det er en prøvehopper eller en som bare blir kastet ut fra hopprestaurangen. Og nå ser jeg ikke hva jeg hører, og hører heller ikke hva jeg ser. Men ikke skyld på meg, for langtidsvarselet mitt gikk ut for et minutt siden. Og dermed tror jeg bare at vi avlyser hele rennet her og nå. Og det er som sagt best Finnmark som får det verste været. Takk.